Jo da, barnehagemilliardærer er som andre milliardærer. De flyttet til Sveits. Solberg-regjeringen gjorde det for lett å bli rik på barnehage, mener kunnskapsministeren. Det er helt feil, ifølge Høyre. Ja, velkommen til Politisk kvarter, og god morgen i Luzern i Sveits, Hans Jakob Sundby. God morgen. Du eier altså Læringsverkstedet, som driver 240 barnehager i Norge. Og i de nærmere 20 årene du har drevet barnehager, så har du og kona tjent nesten 2,5 milliarder kroner. Nå er du altså i Luzern, som er en skatteoase ifølge boligannonsene. Men skatteflyktning, det er du ikke. Hva er du da egentlig? Hvorfor er du i Sveits? Vi startet barnehager i Norge for 20 år siden. Begge er pedagoger. For 10 år siden så begynte vi å eksportere den norske barnehagemodellen til utlandet, og det er det vi holder på med nå. Vi er i Sveits i forbindelse med det. Vi kommer til å flytte videre til andre land som India og Sør-Afrika. Virksomheten vår er i dag større utenfor Norge enn i Norge. Nå er vi i 10 land på 3 kontinenter. Men hvorfor akkurat Sveits? Det er ikke der du skal bygge barnehager, eller? Skatt er en del av dette. Under Erna Solbergs regjering så hadde vi i 2018 et overskudd på drøye 3%. I 2019-2021 så gikk det ned til 0,65%, og i år så går vi med et lite underskudd. Så i gjennomsnitt så har vi hatt et overskudd på 32 millioner kroner de siste 5 årene. Formuesskatten, hvis vi skulle bodde i Norge, ville for oss med regjeringens forslag til statsbudsjett neste år være på 36 millioner kroner. Kanskje det blir høyere når det inngår forlik med SV, eller for sikre flertall. Så det er klart, når formuesskatten er høyere enn selskapets inntekter, så er det veldig vanskelig rammevilkår i Norge. Men med en formue på 2,5 milliard, så har du kanskje råd til å betale de 36-37 millionene da? Den formuen stammer ikke fra barnehagedrift, men den stammer fra eiendom. Alle som kjøpte eiendom for 20 år siden har opplevd en veldig stor verdiøkning. Det har også vi gjort, så dette har ingenting med barnehagedrift å gjøre. Da blander man sammen to forhold. Men det er barnehageeiendommen du tjente pengene på, ikke sant? Dere solgte eiendommene, barnehagene, til et selskap som så der barnehagene leier tilbake igjen de samme eiendommene sine og selv sørger for vedlikeholdet. Det er korrekt. I stedet for å ha lån i bank, vi hadde vel ca. 5 milliarder kroner i lån på eiendommene og betalt avdrag og renter, så har vi nå det som heter leasing, eller en salg og tilbakeleie, altså et svensk stort eiendomsselskap som da overtok gjelda, og så har vi tatt på oss en leieforpliktelse. Og denne formuen, det er ikke penger som Rand og jeg privat har liggende hjemme hos oss, men det er verdier som står i selskapet og i regnskapene. Ok. Hvorfor reagerer du så veldig på dette, Tonje Brenna? Du er kunnskapsminister. Du sier til og med at nå skal vi ta tilbake kontrollen over barnehagene. Dette er eiendommer som man har kjøpt ganske billig, men i et åpent marked, og solgt ganske dyrt i et like åpent marked. Jeg tror jo sånn grunnleggende sett at de rundt 30 milliardene både staten og foreldre bruker på private barnehager i året, ikke brukes fordi man har en ambisjon om at barnehage skal bli en eksportvare. De brukes fordi vi skal ha kvalitet, gode barnehager for alle barn i Norge. Og egentlig er jo Sundby et godt eksempel på den historikken vi har hatt på barnehagesiden, der for 20 år siden var det gjerne to pedagoger eller en familie eller noen foreldre som gikk sammen og etablerte en barnehage. I dag så er det ikke de pedagogene eller foreldrene som lenger eier bygningsmassen, for eksempel. Det er det store konsern som gjør, konsern som gjerne er børsnotert, og som gjør at de har et formål med å eie de barnehagebyggene, nemlig at de skal tjene penger. Og det er lov og ha en ambisjon om å tjene penger. Det kan du gjøre hvis du driver skobutikk, eller hvis du er aksjespekulant, må du veldig gjerne ha det som mål. Men formålet til de som driver barnehage bør jo være å drive best mulig barnehage for ungene. Vi vet stadig mer om hvor viktig barnehager er for barn, både for utvikling, læring, lek, trygghet, hjernens utvikling og veldig mange andre ting. Og da er det jo et paradoks at parallelt med at vi vet mer om hvor viktig barnehage er, så har flere penger blitt flyttet ut av barnehagesektoren. Derfor er jeg opptatt av at vi tar tilbake kontrollen
kontrollen, sørge for at mer av pengene blir I barnehagen, for vi trenger flere ansatte, vi trenger bedre bemanning, vi trenger økt kompetanse, og vi trenger å investere I ungene våre. Og dette arven etter 8 år med borgerlig regjering. Det har blitt ingenting gjort, og nå tar vi tilbake kontroll. La oss gå tilbake til Sundby I Schweiz først. Sundby, det vel I hvert fall helt klart at de 2,5 milliarder kroner som nå står på bok I ditt og kona sitt holdingselskap, de jo nå tatt ut av disse barnehagene som fortsatt drives I Norge. Alle våre selskaper, alle våre penger I Norge. Vi har ikke tatt med noen penger, skattepenger, noe ut av Norge. Holdingselskapet vårt norsk. Hvis vi lykkes med å øke eksporten, så vil det også øke skattegrunnlaget I Norge. Og jeg helt enig med Tonje Brenna at barns utvikling utrolig viktig. Og derfor jeg veldig stolt av at vi et av Europas største kompetansemiljøer på barns utvikling og barnehagedrift. Så når vi kommer ut til andre land I verden, så blir vi jo tatt imot av myndighetspersonene med åpne armer, og som sier fordi vi et stort kompetansemiljø, så ønsker de at vi skal være en barnehageaktør som sikrer kvalitet. Og det gjør vi også I Norge og I andre land. Kan jeg bare spørre, ifølge en skatteekspert på BI som Fagbladet har intervjuet, så kan dere spare nesten 900 millioner kroner hvis dere finner ut om noen år at nei, Schweiz var fine greier, her selger vi aksjene, og da slipper vi altså 900 millioner kroner I skatt til Norge. Blir ikke det fristende? Nei, det ikke fristende. Jeg har I 20 år sagt at vi skal ikke selge selskapet. Vi har 5 barn. Vi et norsk familieselskap som tenker I generasjonsperspektiv. Så hvis en eller flere av våre barn vil ta over, så det det vi jobber for. Tror du han brenner? Han får svare, Sundby får svare selv for hans egne flytteplaner, men det som helt sikkert at dette et symptom på at vi har mistet kontroll over de pengene vi bevilger til de private barnehagene. Og hele det noe du kan ta tilbake, eller de som tar pengene gone? Ja, nå la vi jo frem en pakke rett før sommeren som ble vedtatt av Stortinget. Vi kommer til å komme med flere innstramminger fremover, både for å få bedre kontroll med pengebruken, men også for å gjøre det viktigste, nemlig sørge for at pengene vi bevilger går til kvalitet. Vi trenger flere barnehagelærere, vi trenger flere ansatte, vi trenger å øke kompetansen. Og jeg tror ikke du treffer en eneste ansatt I en barnehage noe sted I Norge som sier at her vi mange nok, eller her har vi kompetanse nok eller mange nok kollegaer, og derfor kan pengene på en måte flyttes fra barn til børs og fortsette å vokse der ute til et rent kapitalistisk formål. Jeg mener at det må være mulig å leve av å drive privat barnehage I Norge. Jeg har ingen ambisjon om å legge de ned eller gjøre noen andre grep som gjør det vanskeligere, men vi må vite når vi bruker milliarder av kroner hvert eneste år, at de pengene går til barnehage. Vi må gjøre mer for kvalitet, vi må gjøre det bedre både å gå I barnehage og jobbe I barnehage, og jeg synes fortsatt det veldig rart at Høyre ikke mer opptatt av å sikre oss at skattepengene og småbarnsforeldres betaling går til det de ment til, og ikke for eksempel til å jobbe I børsnoterte selskaper eller verdens største investeringsbanker som ser det som attraktivt å investere I norske barnehager. Og da har du egentlig gjort det klart til Jan Tore Sanner som også sitter her. Du var kunnskapsminister, representerer Høyre, nå du utdanningspolitisk talsperson. Kunne du ha gjort mer for at barnehagene som I en stor grad offentlig finansiert, at de ikke var fullt så lukrative på, for milliardærer som Sundby? Min holdning at man kan alltid gjøre mer, men den regelen som kunnskapsministeren kommer med, den ikke bare feil, den kunnskapsløs. Vi gjennomførte mange viktige tiltak I vår regjeringstid. Det viktigste var kanskje innføring av bemanningsnorm og pedagognorm. Det bidro til at mer av pengene blir bundet I barnehagene I kvalitet, og det det denne debatten må handle om, det hvordan vi sikrer kvalitet I barnehagene. Så fikk vi også på plass et barnehagetilsyn, et nasjonalt barnehagetilsyn. Og hvorfor det viktig? Jo, det viktig fordi at vi har en helt annen barnehagesektor I dag enn det vi hadde da barnehageforliket
ble inngått i 2003. Da var det mange små frittstående barnehager, og kommunen kunne føre tilsyn med sin barnehage. Vi tok et viktig grep der og fikk til et nasjonalt tilsyn, som gjør at du kan føre tilsyn med alle barnehagene. Det Tonje Brenna nå gjør, det er ikke bare å legge seg på en retorikk som vi hørte fra SV og Rødt, men hun skaper usikkerhet for de mange små barnehageeierne i Norge. Barnehagene, vi har en god velferdsmiks i Norge med ideelle, private og kommunale som driver gode barnehager. Nå bidrar Tonje Brenna til å skape usikkerhet for driften. Jeg lurer litt på hva du vil egentlig, Brenna, for Arbeiderpartiet og Høyre har vært enige om at private og kommunale barnehager skal likestilles. Vil du bort fra det nå? Nei, jeg vil ha et finansieringssystem for de private barnehagene som gjør det mulig å drive gode private barnehager. Og derfor så går jo vi gjennom hele finansieringssystemet nå og kommer til å legge fram forslag som gjør at det blir bedre. I dag er det jo en del små private barnehager som har problemer med å holde gående, rett og slett fordi de ikke har gode nok vilkår og ikke får det til å gå skikkelig rundt, og det må vi gjøre noe med. Men jeg vil bare til dette med norm og kvalitetskrav. Jeg er helt enig at vi skal ha strenge normer og kvalitetskrav for barnehagene. Jeg vil ha mer av det. Men det er jo da i så fall utifra en politisk logikk om at i det øyeblikket disse kravene er innfridd, alle normer innfridd, kvaliteten høy nok, så kan vi ha en diskusjon om du kan flytte penger ut av sektoren. Men i dag er det jo ingen av disse tingene som skjer. Det ene er at pengene forsvinner ut. Det andre er at vi har ikke god nok bemanning. Derfor er det jo viktig å holde pengene i sektoren, slik at vi kan få flere kollegaer for de som jobber i barnehage, flere barnehagelærere, og at Høyre bruker 8 år på å opprette tilsyn, det imponerer egentlig ikke meg. Jeg har ikke bestilt en eneste ny rapport for status i de private barnehagene. Han sier også at han opprettet pedagognorm, som gjorde at folk som Sundby tjener mye mindre penger på drift nå enn de gjorde før. Og det er kjempebra, men alle de rapportene vi nå bygger nye politiske løsninger på, de lå over fra den borgerlige regjeringen. 8 år, 5 kunnskapsministre, mange rapporter som fortalte oss om penger som var på vei ut av sektoren. De gjorde ingenting utover å opprette et tilsyn, men det hjelper jo ikke med tilsyn hvis du ikke har tenkt å gjøre noe med det du finner. Så jeg er opptatt av at vi tar kraftige grep og sørger for at pengene blir i barnehagene. Hans-Jakob Sundby, mister du litt lyst til å drive barnehager? Du har fortsatt 240 barnehager å drive og er eier der i læringsverkstedet. Ja, jeg har ca. 600 barnehager å drive hjemme, 40 000 barn. Nei, jeg mister ikke lysten. Vår motivasjon er å gjøre det beste for barn. Som Jan Tore Sanner sier, Tonje Brenna tegner et helt feil bilde. Våre barnehager betaler en helt moderat husleie. Det er de eneste pengene som går ut av barnehagen. Det tappes ingen penger, det forsvinner ingen penger. Det som Jan Tore Sanner og Tonje Brenna må snakke om er at... Unnskyld meg, men de betaler jo høyere husleie også, har jeg lest flere steder. De betaler høyere husleie nå fordi de betaler til et svensk eiendomsselskap enn de gjorde tidligere. I gjennomsnitt så betaler de en normal og moderat husleie, og den er også omtrent på samme nivå som når vi betaler renter og avdrag til banken. Okay, så det forsvinner ingen penger ut av våre barnehager. Ok, jeg skjønner. Jeg er nødt til å gi ordet til Sanner. Du vil også svare til å Brenna her. Ja, for det første så gikk jo Tonje Brenna ut i VG og E24 og påstod at Høyre hadde gjort det lettere å bli rik på å drive barnehager. Den påstanden er jeg glad for at Tonje Brenna ikke gjentar, for den er feil, den er kunnskapsløst, og den er fordommende. Dernest så må vi skille mellom drift og salg av barnehager. De som har blitt rike på barnehager, det dreier seg i hovedsak om eiendom og salg av barnehager. Hvis du ser på driften av barnehager, så er driftsmarginen lav, utbytte er jevnt over lavt, og mange går med underskudd. Det som er min bekymring nå, det er at den retorikken som Tonje Brenna har lagt seg til, at den skaper usikkerhet for de mange små barnehagedriverne som ikke vet om de klarer å drive også om 2, 3 eller 5 år. Vi har, Tonje Brenna, et felles ansvar for å skape trygghet og forutsigbarhet for de mange små og mellomstore barnehagene i Norge, og så skal vi sammen få på plass et regelverk som er fremtidsrettet. Ok, kunnskapsløs kunnskapsminister der altså. Hva svarer du til det, Brenna? Min hovedbekymring er at mangfoldet forringes, at vi ikke får mange nok forskjellige barnehager i fremtiden, fordi stadig flere barnehager eies av de samme eierne. Min bekymring er at vi ikke klarer å få økt kvaliteten, ansatt flere barnehagelærere, flere fagarbeidere som kan bidra til å gjøre barnehagehverdagen enda bedre for alle norske barn. Skal vi klare å gjøre noe med de to hovedutfordringene, så må vi ta grep om sektoren. Vi må sørge for at pengene blir værende i barnehagen, og vi må sørge for å ha tydelige kvalitetskrav som gjør
at det ikke er mulig å tjene så store penger. Det bør egentlig være en smal sak for alle politikere å mene at det er hovedformålet med barnehagedrift, nemlig kvalitet for ungene. Okay. Og det kommer jeg til å fortsette å stå på. Og så har du lovt enda flere innstramminger, men det får vi ta i en ny debatt. Tusen takk for at dere kom. Jan Tore Sanner fra Høyre, Tonje Brenna fra Arbeiderpartiet og regjeringen, og takk til deg også, Sundby.